temazo que sea. Her kommer det å gå lynra, skal Colman bra om han gjør det også. Lyles godt på etterskudd, Colman er der, om han gjør det. Så kommer denne Thompson, så kommer Lyles, men det Colman som tar det. Tangerer årsbest I verden I pluss 0,1. Virkelig kommet til form etter VM. Den starten her, den tror jeg stressa nå Lyles nytt. Mangala.